Tilbake på skjermen. Ja, hvor skal jeg begynne? Hei, velkommen. Jeg ser stusselig ut i dag. Another day in paradise. Er det ikke det man sier? Paradise. I dag så er det mandag. Jeg har nettopp tatt meg en treningsøkt. Og fy faen, det er deilig nå, men det var jo helt jævlig. Fordi, som mange av dere vet, så har jeg vært sjuk nå i, tre måneder, eller? Har hatt, eller jeg vet faen, en virusinfeksjon som heter cytomegalo, som minner veldig om kyssesyken, bare at det er i familie med herpesvirus. Fordi jeg har ikke fått lov til å trene. Men i morgen så skal jeg til frisøren. Det blir sykt drikk. Jeg må heise opp de der extensionene mine. De henger jo slimmelig som bare det. Så da skal jeg til kjære Tango frisør, som jeg gleder meg til. Jeg har ikke vært der på en stund, og... Jo, til dere som lurer på tatueringen min. Jeg tenker at jeg har filmet det, så jeg tenker at mens jeg er og dusjer og rydder litt og sånt nå, så kan dere få se klippene fra da jeg tok tatuering her og her. Nå er det film! Ja, ja. Men liksom... Jeg skal tatuere meg i dag. Ja, kan jeg få lov til å filme i fred, eller hva tenker du? Jeg skal til Ink by Frank, som er normalt. Og jeg skal faktisk tatuere meg på halsen. Altså, jeg er... Hallo! Jeg er snart dekt, ja, med tatueringer. Og så skal jeg fortsette litt på den patch-liven jeg har. Så jeg skal ta en til tatuering på den armen jeg har en patch-liv. Altså, den her armen. Så jeg skal ta noe enten her eller her. Altså, på samme sted der, liksom. Der. Og så skal jeg ta... En tatuering her, tenker jeg, sånn akkurat her. Her, vet du, så må jo jeg skrubbe meg litt. Ja, jeg skal ta en tekst her som er, den kommer til å være veldig liten, den kommer til å være sånn. Som det står, fem. Kvinne på fransk. Jeg liker det ordet. Jeg er en feminist. Jeg elsker kvinner. Why the fuck not? Like, why the fuck not? Jeg ser jo ut som... Jeg vet ikke helt hva jeg ser ut som i dag. Jeg har ikke helt bestemt meg om det er en sånn rotten tomat, eller om det er en vissen... Hvitveis. Og så skal jeg begynne å sminke meg, fordi klokka er nå 10. Så jeg skal kjøre herfra klokka 12, tenker jeg. Da har jeg sminket meg. Men jeg har på en outfit. Jeg vet ikke om det er det her jeg skal ha på meg, men jeg tror det. Det er bare en lilla bukse og en topp fra Jaded London med lilla detaljer på. Så jeg synes det passer bra til. Litt sånn våraktig. Antrekk. Skal du være hjemme her mens jeg er på tatuering? Sånn, da har jeg kommet meg til Oslo. Det er jo derfor jeg kjører inn til Oslo. Jeg har kjørt til Oslo hele pandemien, så å si. Fordi jeg har ikke lyst til å utsette meg selv for noe mer smitte enn nødvendig. Holdt jeg på å si. Jeg liksom tar tog, da, så føler jeg at jeg er mer utsatt for smitte enn hvis jeg kjører inn selv. Og så går jeg bare rett til Frank, har på munnbind og alt det her. Tar alle forholdsregler. Og så er jo det lov. Det er jo lov. Man må bare oppføre seg som de reglene i kommunen du bor i andre kommuner. Hvertfall, nå skal jeg i hvert fall dra til Frank og ta tatuering. Så skal jeg egentlig ha på meg munnbind hele veien. Jeg tar ikke noen sjanser. Sånn er livet. Lukta litt earthy. Ja. Noen. Sier at det er sånn myggsprang.
Ja, det lukter litt myggspray. Det lukter sånn sunnkostprodukter. Ja, ok. Den bedøver litt. Ja, for det trengte jeg. Så deilig at du var med. Senere, jeg har dusjet og fått på meg. Just gotta tell you, there's me, because I'm a busy bitch. Pusen min bor her fortsatt. Vi sier hei. Mm, si hei da. Si hei da, vennen min. Det var så fint. Det går for så vidt jævlig bra, om jeg får lov til å si det selv. Og nei, jeg reagerer ikke så mye som jeg trodde. Det er også kanskje fordi det bare er én pus, og hjemme i Rea så er det masse puser. Kommer jeg, da reagerer jeg. Poenget var at jeg har vært på butikken, og i dag tenkte jeg å prøve å lage rundstykke for første gang siden mat og helse på barneskolen. Jeg fant den letteste oppskriften jeg fant, fordi jeg har ikke tid til noe 50 forskjellige hvetemel og 20 forskjellige frø. Hva faen, hvor mye er 250 gram siktet hvetemel? Åh, er det 2,5 dl? 100 g, 100... Ja, da er det riktig da. Så smart jeg er. Jeg baker aldri, det er det siste jeg gjør. Jeg hater å bake. Ja, faen, jeg måtte jo ha opp i en... Åh, gjer! Skulle du hatt opp den først? Skal den være så rennende, liksom? Jeg har jo gjort alt riktig. Jeg er jævlig flink til å lage vanlig mat, men å bake, det er ikke så... Fy faen, det her er grunnen til at jeg baker. Shit everywhere. Nei, nå skal denne heve i en halvtime, og så skal vi se hva vi finner på for noe da. Herregud, jeg blir helt oppbyttet av meg selv. Nå er den hevet ferdig. Den har blitt kjempestor. Ja, men den er jo så rar, den degen her. Jeg føler at oppskrifter aldri er riktig uansett, at de alltid blir aldri perfekt. Så skal jeg liksom dele den opp da. Nå er det dagen etter. Nå er det dagen etter, altså. Vet du hva? Jeg snakker faktisk veldig breit. Ikke veldig breit, men jeg synes jeg snakker litt breit hvertfall. Det finnes jo folk som snakker mer breit enn meg. Men for folk som er fra vestkanten i Oslo, så høres jo sikkert jeg ekstremt bredt snakkende ut. Hvertfall, rundstykkene, de ble ganske gode etter. Ta-da! Så, nå tenkte jeg å smøre meg rundstykker. Og så skal jeg til frisøren om 2 timer. I wanna drown inside this. I wanna drown inside this. Go down an eye, like I captain. I never had a vibe this vibrant. Them are all so shiny with that 3-eye vision. Take this moment, I'ma die inside it. I am pariah, I am Mariah. Words they carry, don't trust the silence. Gotta fill it all up, like to my phone screen, ultraviolet. This ultraviolence, probably need more milk, but it all spilled. Sit with my guilt inside it. Temper, don't throw a tantrum. Throw words at random, make an anthem. Spin game like frisbee, make it happen. Acting I'm not trapped in the swelling wave. Tide ain't coming, yeah. But I want water to my name. Tide ain't coming, yeah. But I want water to my name. Tide. Pray for a low tide. Okay, liksom. Altså, se på håret mitt. Vi gikk litt mørkere denne gangen. Siste gang så var jeg jo ikke hos Steinum på Tango. Men nå var jeg det.
tilbake i gamle drakter. Så jeg har fortsatt moneypisen, fordi jeg tør... altså, for det første, jeg synes det kjempefint med en kontrast med det mørke og det lyse blonde her. Så jeg har beholdt liksom den blonde moneypisen, og så... Ja, jeg har extension hvis ikke dere så det. Nå har jeg Hair Talk extension, som ikke er sponset egentlig, betalt. Og vi gikk litt mørkere. Jeg dro fargen litt ut, og så, men i hvert fall gjorde også extensionen litt mørkere, fordi de var veldig sånn gyldne nå. Så nå gjorde vi de litt mørkere, det kommer jo selvfølgelig til å fade litt i vask, og, men sånn her er i hvert fall resultatet nå, ny farga. Åh, jeg er så fornøyd. Jeg er så fornøyd, og jeg er så glad i Tango og Steinen. Så jeg fikk med meg to ting hjem. For det første så må jeg bare si at den her har jeg kjøpt selv, den bestilte jeg fra Bli Vakker eller noe. Men det her er den beste lilla sjampoen jeg har brukt. Altså, jeg brukte jo Fudge før, men la meg fortelle deg, Fudge er ikke anbefalt av de fleste frisører. Og jeg vet hvorfor, fordi den er ekstremt sterk. Den tørka ut håret mitt ekstremt når jeg brukte den, så jeg gikk over til Joico sin, og den her er veldig bra. Den altså, fukter samtidig som den gjør håret kaldt, og det gjør ikke håret lilla, som er kjempedigg, og jeg har brukt den her siden sommeren i fjor. Men det jeg fikk fra Tango er jo for det første Joico sin Body Shape Texturing Finisher. Som er på en måte en tørrshampoo med sånn tekstur da. Sånn at jeg elsker å bruke den her når jeg styler håret mitt. Og den her gir også litt volym, føler jeg da. Så når vi legger den liksom i røttene, så føler jeg at jeg får mer volym og mer sånn... Åh, jeg vet ikke, jeg bare elsker den her. Den er jeg veldig fornøyd med, også fra Joico. Og så fikk jeg en ny av den varmebeskyttende jeg bruker nå. Dette er KMS Derma Shape 2-in-1 Spray. Dry Scalping and Hold. Så jeg bruker den her alltid før jeg gjør et eller annet med håret mitt. Om jeg føner, bølger det, eller om jeg retter det, eller om jeg bøyer det, eller om jeg krøller det, eller hva. Så bruker jeg den her først, fordi det er både den beskyttende og den gjør som krøllene holder lenger. Så det er to nye ting som jeg er veldig glad i fra før, som jeg har fått refill på, så det var digg. Herregud, jeg kan beskrive hvor digg det er å ha nytt hår. Og så, som sagt, extensionene mine hang jo på halvt greip. Så det er egentlig det her. Altså, jeg vil si at det her er det for dagens video. Har ikke så mye mer å komme med. Nå skal jeg, altså klokka er nå 8:30, og nå skal jeg sette meg og spille Animal Crossing, for det har jeg ikke fått gjort i dag, og jeg er jo på øya mi hver dag. Så du måtte gjøre det. Så, tusen takk for at du så på denne her videoen. Leave a like, leave a comment, and subscribe. Bye!